Fortell litt om bakgrunnen din og hva du har drivet på med ellers. Ja, jeg er da fra Lørenskog. Jeg har, når det gjelder idrett, så har jeg holdt på med alt fra svømming, og så holder jeg på med isbygging. Litt mindre nå, siden det blir mer hockey. Har jeg vært innom, jeg har vært innom mye rart. Jeg holder fortsatt på med sitski i Slandebakken. Så det er mye handicap-idrett innblandet. Hva slags funksjonshemming har du? Jeg er født med ryggmargsbrokk i veldig liten grad, egentlig. For så vidt. Jeg har ganske grei gangfunksjon, balanse, litt nedsatt følelighet. Men ellers så fungerer jeg ganske greit. Pluss at det er litt sånn organer og sånn som er litt ødelagt. Så det går litt utover dagliglivet sånn sett. Men ellers så er det ganske liten skade. Men balanse, sier du, du trenger jo balanse på den kjelken. Hvordan går det egentlig? Det ser ikke ut som det indre der. Nei, og det er stort sett beina som, når jeg går, som balansen blir påvirket. Så det er veldig liten grad på kjelken. Det er nesten ingenting. Jeg har veldig godt opptrent balanse der da. Men er det mange som du kjenner som har det samme som kanskje også dette kunne vært en sport for? Jeg kjenner en del i miljøet, mer eller mindre. Og har ganske god kontakt med mange. Og det er allerede mange av de jeg kjenner som er i miljøet. Både i kjelkokkemiljøet og i handicap-idrettsmiljøet. Generelt, stort sett i Oslo og Akershus. Så det er mange som er innblandet i idretten, men kanskje ikke kjelkokken. Hvordan kom du bort i kjelkokken? Hvorfor ble du interessert her? Jeg fikk rett og slett bare en telefon fra han som var juniortrener på det laget jeg spilte for, Jan Bjørsvik. For han kjente jeg fra før gjennom handicap-samlinger og andre sammenkomster med handicap-foreninger og ryggmargsbrokk-foreningen. Så det var egentlig sånn jeg ble kjent med han. Han tok rett og slett bare en telefon. Så fort var det gjort. Første sesongen så var det, jeg var ikke så ivrig som jeg er nå. Nå er det 5 år siden. Så det har hopet seg veldig opp de siste 3-4 årene. Dette er jo da første sesongen du er med på landslaget. Hvordan har du blitt tatt imot av de andre gutta? Jeg har blitt tatt imot veldig godt. Jeg er veldig godt inn i gjengen. Jeg kjente jo de fleste av dem ganske godt gjennom at jeg har spilt både på seniorlaget i Oslo, der flesteparten av de spillere på klubblaget er på landslaget. Og så har jeg spilt side ved side med dem på juniorlaget i alle de årene da. Så jeg kjenner dem ganske godt, og enda bedre nå som jeg er inne i gjengen. Hva er målet ditt for denne sesongen? Målet er vel egentlig å få mest mulig erfaring med hele kakka, hele reisegreia, turneringer, spillerfaring, generelt hvordan de spiller da. Og egentlig bare vokse sånn sett som spiller. Langsiktige målet, hva er det? Det er vel et OL eller verdensmesterskap, EM, gjerne flere av de. Å delta eller å vinne? I hvert fall i første omgang delta, men etter hvert så håper jeg å få være med og vinne gull. Da ønsker jeg deg bare lykke til videre i denne sesongen og de kommende. Takk for at du stiller opp her. Takk.